studentiden var veldig morsom, og jeg har lært utrolig mye, og det har alltid vært veldig sosialt, og jeg har fått masse nye venner. Alle har fått bruk for sine evner, og alle har liksom blitt sett. Det var veldig bra miljø blant konfirmantene. Vi ble godt kjent med hverandre, og hadde det veldig gøy hele tiden.